komme inn i et profesjonelt team I utlandet, enten England eller Frankrike. Ja, vi har rallycross kanskje, for å si. Og det Atle Gulbrandsen her da, som kjører sammen med Kenneth Moen. Atle hadde den raskeste rundetiden av samtlige Peugeot-førere. For meg og for oss dette et av de største biløpene I verden. Det over 200 000 mennesker som kommer hit. Det helt utrolig. Altså allerede nå, hvor det et døgn igjen til start, så det helt fullt av folk og telt og sånn rundt banen. Atle Gulbrandsen kjørte teamets raskeste runde på 10.03. Det var for eksempel 10 sekunder bedre enn innleide Frank Stippler, som fabrikkfører for Audi. Atle Gulbrandsen kjører jo I år langdistanseracing I Tyskland og har også da satset på NM I 7 Racing og der overtar han teten fra Tore Kristensen på enden av rettstrekket. Men seier I første runde av 7 Racing blir det til Atle Gulbrandsen fra Hamar foran Daniel Norgård og med Tore Kristensen på tredjeplass. Ja, det nesten så jeg føler meg som en profesjonell racerfører. Det blir vel denne sommeren på meg hvor jeg stort sett bare kjører racerbil. Nå skal du kjøre om Norgesmestertitlen, og så står det to karer bak her som gjerne vil kjempe med deg. Ja da, de vil nok det, men det såpass langt bak til dem at bare jeg gjør tingene mine på vanlig måte og bilen holder, så bør dette her gå. Oppover rakstrekka, og der går Atle Gulbrandsen I muren, så det virkelig smeller. Ja, nesten uforklarlig der hvordan bilen skar ut til venstre, la oss se det fra en annen vinkel. Et skikkelig sammenstøt I betongmuren der for Atle Gulbrandsen. Og nå plutselig oddsene snudd helt opp ned. Og se på Daniel Bjørk Norgård, jakter på Atle Gulbrandsen. Og nå får han kanskje sjansen enda en gang, ned på enden av langsida. Kaster seg ut og bremser senere, og så han forbi. Men dette fremdeles ikke nok for Daniel til å bli Norgesmester. Og dermed så blir også Atle Norgesmester, går I mål der, og selvfølgelig utrolig glad over sin første NM-titel noensinne. Og han blir gratulert av pappa Tom, ja. Ja, jeg hadde ikke planlagt det sånn. Jeg har vært så langt ned I dag som jeg kanskje aldri har vært, og så høyt oppe også. Du skal jo opp og motta en gullmedalje senere I kveld. Har du lagt noen planer for neste sesong, eller? Ja da, først og fremst var den sesongen her, den gikk som planlagt. Jeg klarte NM-gull I Norge og gjorde det bra I Tyskland. Nå fortsetter jeg ikke å kjøre I Norge lenger. Nå skal jeg kjøre 3 nye år I Tyskland for Møller Bil Motorsport. Vi skal bygge en ny bil, en ny Audi, vi vet ikke hva det blir enda, men det jeg vet at jeg kjører biløp gratis I 3 år fremover, og det jeg veldig godt fornøyd med. Jeg pleier alltid å glede meg til å gjøre innslag I Goldgold. Nå det veldig blandet. Dette her heftige greier. Ja, du skal ha respekt for banen. Ja, for det har jeg. Ja, ja, absolutt, absolutt. Hvis ikke så biter den tilbake. Den skummel. Det tar mange år å lære seg banen ordentlig. Dette det sykeste jeg har gjort! Ja, bra kjørt. Takk for at jeg fikk være med. Nå vi litt på din verden. Nå vi mitt andre hjem. Ja. Nyrbøvring. Her jeg 6-7 ganger I året for å kjøre VL1, tyske langdistanseserien, som har alle sine løp på Nürburgring. Og det som gøy, vet du, når vi da forteller at ja, vi kjører på 8.38 for eksempel, ja. Og så sier mange, ja, det ganske bra. Ja. Og så sier jeg at ja, det med Grand Prix-banen. Ja. Så når det da bare Nordsjøifa, så det rett over 7 minutter. Ja. Og det da raskere enn stort sett alt av vanlige biler. Jeg har vært med og kjørt mye racerbil.
Og så sinnssykt du går ned der. Thank you.